card boost. Mac down, bro. Yes, sir. Should we tell him? Let's pizza. Let's pizza. Bro. Ja, så fører du over den milen. Så fører du over den 1000 mil. Ja, ja, snakkes. Spis igjen. Hvor lenge er det igjen? 2 timer? Oi. Siste bit. Cheers. Det store klippet der, eller? Boost. Boom. Dombås hitter. Da er vi i Dombås. Det er bra vær. Ikke så mye skyer. Nesten kort i morgen. Jeg tror det blir konkurranse. Ja. Yes, sir. Da får dere sånn fete klips. Woke up to niggas talking like me. Oh, I think they like me. Yeah, they like me. Diamonds on me, ice cream. Oh, that's lightly. My Draco bitch is spitely. Diamonds on me, bite. I heard these niggas wanna fight me. Meet me at my next show, but you better bring a pipe, bitch. We ain't fight. I think she like me. Excited. So excited. Nei! Hva skjer? Da var den fete dagen over. Vi får noen fete klips i morgen også på konkurransen. Så stay tuned. Klokka er 10. Og vi skal stå klokka 20:30 i morgen. Så det blir nice. Wow. Det var en dritfet vlogg. Vi fikk noen fete passeringer. 3 trysyklinger på pallen. Stay tuned for flere vlogs. Det ble ikke så mange skiklips i denne vloggen, men ja, stay tuned. Peace! Bye bye!